så har jeg det her. Klarer vi det hjem, så får frem og jobber med saken. Der kom den, vet du. Da har jeg prøvd å hjelpe våre venner fra Ukraina også til oss å se. Hvis du har problemer med å se teksten, og sitter helt bak, så er det plasser her fremme. Så ikke klag etterpå hvis du satt langt bak og ikke så. Bare så det er sagt. Den klagen blir forkastet umiddelbart. Himmelske far, takk for det at vi kan ha fokus på løftene. Og Herre, vi kan finne et løfte som er for oss i den situasjonen vi står i. Herre, hjelp oss nå til å forstå hvordan vi finner disse løftene. Hvordan vi får tak i dem så de blir våre i det vi står i. Herre, du er en Gud som ser alle akkurat der de er. Takk for det, Jesus, at vi kan stole på det. At det er et løfte for enhver situasjon vi kommer i. Velsign du og bevar oss nå, så vi forstår, og så er jeg klar å legge det frem så det blir forstått. I Jesu Kristi navn. Amen. Jeg har en sånn fjernkontroll her, vet du, så skal jeg prøve å styre det. Det er tre ting hvordan du kommer til disse løftene. Du må banke, lete og kjempe for å få dem. Disse tre reglene inneholder grunnen til det jeg har å si. Men for å veilede deg hvis du er nybegynner i det guddommelige livet, så la meg få lov til å gi noen forskrifter. Og kanskje du som har vandret med Gud lenge også, trenger disse forskriftene. For vi er Guds barn i nåde, og vil du oppnå løftene, så ligger der noen hemmeligheter nettopp for det. Det er løfter, og de kan sammenlignes med druer som er i en vinpresse. Jeg vet ikke hvor mye erfaring du har med vinpresser, men du må tråkke mye oppi der for at denne saften skal renne ut av de druene. Og mange ganger når en troende, og man er som Isak og går og mediterer på løftet som man har fått, samtidig som man opplever dagens kulde og dagens hete, og sammen med løftene går der og grunner. Og plutselig, helt uventet, så møter han Rebekka, som kommer han i møte som en velsignelse som han har grunnet på og ventet på lenge. Plutselig så er den kommet hjem til han. Johannes var kommet til Patmos fordi Gud ville ha ham nettopp der. Han hadde levd, forkynt Guds ord til mennesker, og i Åpenbaringen 1:9 så står det: «Jeg, Johannes, som er deres bror, og sammen med dere har del i trengslene og rike og utholdenheten i Jesus. Jeg var på øya Patmos, dit var jeg kommet på grunn av Guds ord og vitnesbyrdet om Jesus.» Han søkte, han mediterte over løftet. Og se, å være på den måten førte til at Gud møtte ham. Og tenk over det hellige ordet. Hvor ofte vil ikke det være et middel til oppfyllelse av dem? Åpenbaringen 1:10 sier: «På Herrens dag kom ånden over meg, og jeg hørte en røst bak meg, mektig som en basun.» Som du ser, så om du ser det jeg ser, så var det
Johannes sin væren i ånden, hans meditasjon over åndelige ting, som gjorde ham klar til å se kongenes konge i sin skjønnhet. Og hør hva ånden sier til menigheten. Om du og jeg mediterer mye over de løftene som er personlige og gjelder Kristus for oss og i oss, mens du tenker på de løftene, så vil du som troende søke, og løftene vil komme til deg. Uten følelser. Uten omstendighetene at de er perfekte. For ordet som sier Jesu Kristi blod, hans sønn blod, renser oss fra all synd. Tenk på at du må tygge lenge og nøye på nettopp det løftet. Du må fordøye det, sile det inn i sjelen din, til det blir en sannhet for deg. Og tro blir født i din og min sjel. Det er mange mennesker som har tørst etter løfter. Og mens han eller hun mediterer på de guddommelige opptegnelsene som vi finner i Skriften, så har mange av de før oss og samtidig med oss funnet løftet for seg, og det er sikra og forsiktig silt, destillert, rent inn i han og hennes sjel. Og han gleder seg over at han og hun har blitt tilført nettopp dette her, og kan legge løftet nær sitt hjerte og gå på det. Jeg tror det var Martin Luther som sier at noen skriftsteder er som trær som bærer frukt. Men frukten faller ikke lett ned. Du må ta tak i treet, og så må du riste kraftig. Og du må kanskje riste igjen og igjen. Og noen ganger må du bruke all din kraft, så du blir stående der ganske sliten, men plutselig så faller den saftige frukten ned. Det samme gjør du med løftet. Rist det frem og tilbake i din meditasjon, og løftets gull vil falle ned i hjertet ditt. På samme måte som filosofens problemer utfordrer hans tanke, la løftet utfordre din sjel. Og til slutt så vil ånden din av stor glede, mens du sier, jeg har funnet det, akkurat det som min sjel søkte etter. Og du mann og du kvinne i Kristus Jesus, mediter ikke bare på løftet, men søk i din sjel og innse at det er selve Guds ordet til deg. Si til sjelen din, hvis jeg hadde å gjøre med en manns løfte, burde jeg da se mest på mannen eller på løftet? Som jeg hadde inngått pakten med. Hvis jeg hadde et bånd eller et håndsbevis, burde jeg nøye vurdere troverdigheten og soliditeten til den mannen, hvis navn som er påtegnet det løftet du har fått. Annerledes er det med Guds løfte. Mitt øye må ikke være så sterkt rettet mot barmhjertighetens storhet i løftet. Det kan forvirre meg. Men hvis jeg ser på han som har gitt løftet, hans troverdighet,
hans utholdenhet, hans kjærlighet, så vil det sikre meg at han kan ikke svikte. Min sjel, det til Gud, din Gud, som ikke kan lyve, som snakker til deg gjennom disse løftene. Han som oppfyller alt han sier. Dette ordet fra ham som du nå vurderer som ditt løfte, like sant som hans egen eksistens. Han en Gud som ikke kan forandres, og derfor har dette løftet ikke blitt opphevet. Han har ikke endret det som har gått ut fra hans munn, og heller ikke kalt det tilbake og sagt at nei, nå gjelder det ikke lenger. Han har ikke kalt tilbake en eneste trøstende setning fra sitt ord. Han mangler heller ingen kraft. Det Gud som skapte himmel og jord, og som har talt løftet til deg. Han har sagt, slik og slik vil jeg gjøre det. Han vil heller ikke, og kan ikke mislykkes i sin visdom om tidspunktet hvor du får oppfylt løftet. Han vil skjenke deg fordelene ved det, for han vet akkurat når det best å gi deg det du har bedt om. Og siden du og jeg ser at det ord av en sann Gud, så uforanderlig, så mektig, så klok, så vil jeg og du tro på hans løfte, for han svikter ikke. Se, brødre, dere har allerede kommet til troen som oppnås av løftet. Og jeg tror at vi som troens folk burde skamme oss alle at vi tør å tvile på Guds løfter. Når jeg tenker på det, så tenker jeg med frykt. Altså så kom det en frykt over meg, som jeg tenkte, det noen djevel eller ond makt som har tvilt på Guds løfter? Og skulle jeg være som de? Skulle jeg være skyldig i blasfemi og ikke tro Gud for hans løfter til meg? Skulle jeg tvile på at han vil gjennomføre det han har sagt seg fore? Å tvile på en ærlig mann å kaste slør på ham. Men å tvile på Gud som ikke kan lyve, å tvile på Gud som ved ed har sverget ved seg selv. Tenk deg det. Han hadde ingenting større å sverge ved, derfor sverget han ved seg selv. Jeg må si at vår sjel kunne krympe seg og vår kunne vanære Gud på den måten. Har noen gang fienden begått en mer avskyelig misgjerning enn å tvile på sannheten i Guds ord, som fullkommen og sann i sitt vesen? Nei, da må jeg si, kom min sjel, det et løfte fra Gud som står der foran deg. Så kanskje du sier, tør jeg å tro det? Men jeg sier, hvordan kan du tvile på det? Hvor fikk du ditt hovmod fra? Og hvordan kan du snakke så stolt at du kan tenke på Gud og si om ham at det han har lovet han ikke i stand til å holde? Mine venner, legg deg derfor på hjertet det faktum
at løftet selve Guds ordet til oss. Til meg, til deg. Og du vil ikke ha vanskelig for å tro og oppnå løftet som ditt, når du erkjenner at det Gud, verdens skaper, som står bak. Og når du søker Guds løfte, vær sikker på i din sjel at du gjør det i Guds ånd og kraft. Og se og gjør forskriftene som ligger i forkant av løftene, for det gjør det alltid. Det ligger alltid en forskrift vedlagt et løfte. Vi kan se på Moses eksempel. Moses visste at det var et løfte gitt til Israels folk. At det skulle være en velsignelse der. Men for å få det, så var det helt nødvendig at Moses måtte og skulle praktisere selvfornektelse. Hva gjorde han? Han nekta å bli kalt sønn av farao. Han frasa seg alle rettigheter som sønn av den som styrte Egypt. Han sa fra seg nytelsen som synden gav. Hvis løftet befaler å fornekte deg selv, så kan du ikke få det uten å gjøre det. Og gjør det, og du har fått det. Du kan anta at løftet krever mot fra din hånd. Ja, så bruk mot. Vær modig. Se deg ikke rådvill omkring. Vår trosbror David hadde et løfte fra Gud om at Gud ville holde sin hånd over ham. Han visste at Gud, ut fra sine tidligere erfaringer med å passe sauene til pappa, at Gud var i stand til å holde sitt løfte, og at Gud var trofast. Og hør hva David sier: «Din tjener drepte både løve og bjørn, og denne uomskårne filisteren skal være som en av dem.» Han gikk inn i kampen, og Herren var hans befrier. Gå ut med den slynga du har fått, og de steinene du gitt, for du vil aldri oppnå løftet hvis du redd for å møte den gigantiske fienden som står foran deg. På samme måte som David sier: «Denne filisteren gitt meg av Gud.» For å se og oppleve løftet, så kreves innfrielse av løftet. Lydighet fra din hånd. Ja, så vær lydig. Husk hvordan Rahab, denne skjøgen, fikk beskjed om å henge en rød tråd ut av vinduet som tegn på at det var klart. Uansett hvor lite logisk det ser ut i dine øyne, og Gud har sagt det, så gjør det. Forsøm ikke en kommando, hvor triviell den enn virker. Hva om det ikke vesentlig, kan du si? Ja, hva har du med det å gjøre hvis Gud har sagt, gjør det? Si det. Handel på det. Gjør det som din Herre forteller deg, uten å stille spørsmål hvorvidt det rett, teit, eller hva det enn måtte være som kommer opp i dine tanker.
For han som stiller spørsmål ved sin Herre, en dårlig tjener. Utvilsomt så vil du også i likhet med den etiopiske hoffmannen fortsette å glede deg når du har vært lydig. Løftet blir gitt til dem som bærer den gode rapporten om landet. Husker du historien om Caleb og Josua? Sammen med de 10 andre speiderne. Men disse to var de eneste som oppnådde løftet. Fordi de var alene om å komme med en rapport som sa «Trofast blant de vantro ble de funnet i å ære Gud og ikke ville våge å mistro han». Ved å si «Vi så at landet var godt. Vi så at folket var stort, men de er som mygg i dine øyne, Herre. Vi kan innta det. Løfteslandet. Så la oss ære Gud. La en latterliggjørende verden høre ditt uforvandelige vitnesbyrd om at din Gud er god og sann. La ikke ditt smertelige ansikt der du vandrer vise omverdenen at din Gud er en slavedriver. La ikke dine stønn og din murring få unge menn til å mistenke at Gud er en tyrannisk Gud. Vær ikke som hyklerne med et trist ansikt. Ikke plag sjelen din, for dette er ikke den tjenesten Gud krever av deg. Men han krever at du ser på ham, tror Guds ord og handler på det. Det er bedre med palmegreiner i hendene enn piler med rettferdighet og glede i Herren enn sorg. Han som vi tjener som sagt ingen egyptisk slavedriver som bare skal ha ut alt av deg til egen vinning. Han sier «Mitt åk er lett». Hans tjeneste en glede, og belønningen hans usigelig. Gled deg over Herren, og igjen sier jeg deg, gled deg. Vær ikke nedslått og bekymret, som om Guds barn hadde en grusom forelder og et elendig hjem. Løft hodet ditt, for din forløsning nærmer seg, og til tamburin og harpe marsjerer vi videre til det lovede land som Guds folk. Og der skal vi av glede i hjertet ikke bringe en ond rapport om landet. Og i det at vi bringer en god rapport, så skal vi arve løfteslandet. Noen av løftene vil vi ikke arve om vi ikke vil etterligne de menneskene som før fikk nettopp løftet. Som ved tro og tålmodighet arvet det løftet som noen andre hadde fått før. De så det for sitt indre øye, og de hilste det velkommen. Gode gamle spørsmål sier noe om løftene, at de som et mandeltre. De blomstrer hastig, nesten før våren kommet. Men, sier han, det noen som ligner et morbærtre, som litt senere, litt treigere med å legge ut bladene. Så hva det man skal gjøre hvis man har et morbærtre-løfte, som ikke vil legge ut bladene? Hvorfor skal vi vente til det gjør det? Hvis synet forsvinner, hvis løftet blir borte, hva gjør vi da? Vent på det til det kommer. Det vil ikke komme før fastsatt tid. En liten digresjon.
Det var en som sa til meg, ja, men kan vi kreve løftene? Men hvis jeg hadde, pappaen min var den rikeste mannen i verden, og jeg var 10 år, og han sier til meg, min sønn, du skal få en Rolls-Royce. Så kunne han jo si, ja, jeg har lovt deg det, men du er jo bare 10 år. Og det kan godt være at jeg ble 18 år og hadde fått sertifikat og fortsatt går inn til pappa og sier, men du lovte meg en Rolls-Royce. Ja, jeg gjorde det, men du kan ikke få den enda. Men kanskje når jeg var 20 og hadde enda mer erfaring, så kunne jeg få den svære, tunge, fine bilen, for da var jeg trygg i å kjøre den. Det handler faktisk om at vi skal kunne håndtere løftet vi har blitt lovt. Vent til den fastsatte tid. Bare vent og søk. Noen mennesker er slik, fordi Gud ikke hører bønnene deres, så kan de ikke tro at deres far er sann. Å være troende menneske er å legge tålmodighet i troen. Vi venter på hans komme. Husbonden venter på jordens dyrebare frukt, vel vitende om at den vil komme. At alt er der til sin tid. Alt under himmelen har sin tid. Det er en tid for å så, og en tid for å høste. Men det er alltid tid til å be. Alltid tid til å be. Men vær forsiktig hvis du vil få løftet, så du velger et som passer din sak. Du finner mange løfter for mange omstendigheter. Du må bare finne det som hører deg til og din situasjon. Du kan på tross av omstendighetene leve rolig og trygt hos Herren. Du kan finne et ord som vil tilfredsstille din tilstand. Og tror du meg, har du hatt 5 problemer, ja kanskje 6 og 7, så hva sier du da til dette i Jobb 5,19 så står det, gjennom 6 trengsler berget han deg, og i den 7. skal ulykken ikke nå deg. Hvis du skulle være i en situasjon der du har hatt 2 problemer på en gang, begge nok til å overvelde deg. Dere har det her i Jesaja 43,2. Når du går gjennom brannen skal du ikke bli brent. Det er 1 problem som er avverget. Når du går gjennom elver, skal de ikke skylle over deg. Og her er det 2 problemet sørget for. Det er 2 på 1 gang. Ild og vann. Det ene til å brenne, og det andre til å drukne. Så sier han, jeg vil være med deg. Og det ordet dekker begge deler. Er det sykdom? Salme 41,4 sier, Herren styrker ham i sykdommen. Du forvandler leie hans når han er syk. Er det fiasko i næringslivet, avling, høst eller lignende? I Jobb 5,22 så står det, du ler av ulykker og hungersnød og frykter ikke dyrene på jorden. Eller er det død? Salme 23,4 sier, ja, selv om jeg går gjennom dødsskyggens dal, vil jeg ikke frykte for noe ondt. For du er med meg, din kjepp og din stav. De trøster meg. Få tak i akkurat det løftet som gjelder deg og din sak. Og så vil du kanskje si, ja, finnes det noe, for min sak er veldig spesiell. Du har de alle sammen i løfteskatalogen. Skriften, Guds ord, løfte om fred, ære, suksess, masse løfter i sykdom, fødsel, alderdom, hungersnød, krig, baktalelse, bebreidelse.
løfter til den fremmede, den som i eksil, fattig og hjelpesløs, farløse og enker, fanger og døende, løfter om rettferdiggjørelse, benådning for synd, og løfter om visdom og kunnskap og guddommelig undervisning, løfter utenom omtale, løfter om nåde og løfter om velsignelse. Ja, jeg kunne holdt på til langt ut på eftermiddagen hvis jeg skulle ha tatt med alle sammen. Og så er det sånn, vi har alle sammen kanskje lest om det brennende sverdet som vokter porten for å holde mennesket utenfor paradis. Men Gud være lovet at menn utenfor paradiset, og Gud vil også la det sverdet svinge som for å hindre fienden å komme inn og stjele løftene fra den som tror Gud. Det er svært få medisiner som vil helbrede all sykdom. Jeg tror faktisk jeg kan si ingen. Men det finnes et løfte i Bibelen for hver sykdom, uansett hva det måtte være. Og hvis det skulle være en eneste mann i verden som har et problem, så ville han likevel finne et løfte som passer akkurat han og hans sak. Den inspirerte boka som kalles for skriften Guds ord, er full av nåde og sannhet for nettopp deg og meg. Her er noe for syke sjeler. Og det er ikke mulig at menneskelig behov bør være større enn guddommelige tilbud. Likevel, brødre, få det ene løftet som passer akkurat deg. Og det vil være nyttig for deg mer enn resten av løfteskatalogen. Vet ikke om du har hørt historien om Akab. Han hadde en flott hage, han hadde store vingårder, han hadde maisåker, han hadde frukthager, undersåtter og sideelver. Men allikevel så led de hungersnød. Men enka med det ene kruset hadde bare det ene kruset, men hun mangla ingenting. Kruset hun hadde, hadde løft over seg og skulle gi henne alt hun trengte. Velsignet være Gud. Det er tider når alt annet er borte, og Guds folk står igjen med bare et lite krus og tenker, kan det holde? Er det nok for en tid som denne? Og så viser tiden at det kruset er uuttømmelig. Det holder deg ved livet, det holder deg oppe, det holder deg frisk, det holder deg sunn. Det er alt du trenger til. I alle de dagene hvor hungersnøden varer. Det er ikke mange løfter som gjelder den ene tingen. Men det gjelder å tilegne seg det ene løftet som gjelder deg. Tro at du vil få. Tro at du har et løfte for din sak. Men en ting til. Vær forsiktig når du ber om et løfte. Sørg for at du av det du allerede har fått, at du i det er takknemlig. Vi må takke Gud for den barmhjertigheten vi har. Ellers vil vi ikke få noe annet. Hvordan tør vi å gå og våge å spørre om å få noe nytt når vi ikke allerede har vist takknemlighet for det vi allerede har fått? Hvordan er jeg og du når vi får
et utakknemlig menneske i vårt møte. Vi ga noe i går, og så kommer de tilbake som om ikke de fikk noen ting. Er utakknemlig i vesen, i ord. Ja, det var jo ikke mye. Kunne ha fått mer. Er det sånn at vi får veldig lyst til å være overbærende og enda mer gavmilde og imøtekommende? Men hvordan er det med Herren? Hva sier han om takknemlighet? Du ber ham om nåde, og du får det, og du ser enten på det som om det ikke var verdt å ha det, eller du nyter det en kort stund og glemmer at du noen ganger har hatt det. Tenker aldri på å gå tilbake og takke, og så banker du på døra hans igjen og forventer at han vil stå der og oppfylle dine lyster når du ikke vil vente ved tro og takksigelse. Nei, mine venner, la oss være takknemlige for velsignelsen vi allerede har. Så skal vi oppnå nåde for å vinne det løftet som vi ikke har. Velsignet være Gud for den lille troen vi har. Og vi skal finne at den vokser. Men hvis vi ikke vil takke ham, kan det være at vi må gå i mørket og ikke se noe lys før vi kommer tilbake og gir ham takk og pris. Og til slutt, for at dette ikke skal bli for langt, men hvis du vil få din tro til å vokse, så se på eksemplene til de gamle som vi leser om i Guds ord. Se på de som vandrer sammen med deg og har vandret lengre enn deg, og som har oppnådd løftene ved tro. På mange måter så er himmelen mer å stole på enn alt annet du har. Tro på Herren Jesus Kristus, sier Skriften, og du skal bli frelst. Og mange før oss, og oss inklusivt, har stolt på Herren og blitt frelst. La oss gjøre det samme med alle de andre løftene. At vi tror Gud, som er i stand til å frelse en synder som meg. Romerbrevet 8:31-39 sier, hva skal vi så si til dette? Er Gud for oss? Hvem er da imot oss? Han som ikke sparte sin egen sønn, men ga ham for oss alle, kan han gjøre noe annet enn å gi oss alt sammen med ham? Hvem kan anklage dem Gud har utvalgt? Gud er den som frikjenner. Hvem kan da fordømme? Kristus Jesus er den som døde. Ja, mer enn det, han sto opp igjen og sitter ved Guds høyre hånd. Han ber for oss. Hvem kan skille oss fra Kristi kjærlighet? Nød, angst, forfølgelse, sult, nakenhet, fare eller sverd? Som det står skrevet, for din skyld drepes vi dagen lang. Vi regnes som slaktesauer. Men halleluja, i alt dette vinner vi mer enn seier ved ham som har elsket oss. Hvordan ser det ut når folk vinner mer enn seier? Har du tenkt på det? Er kraftige utsagn. For jeg er viss på at hverken død eller liv, hverken engler eller krefter, hverken det som nå er eller det som kommer, eller om noen makt, hverken det som er i det høye eller i det dype, noe, eller noen annen skapning, skal kunne skille oss fra Guds kjærlighet i Kristus Jesus vår Herre. Amen.
håper dette har gitt deg lyst til, en iver til, å leite etter løfter for akkurat din situasjon. For akkurat der du er. For Gud vil ikke svikte. Han kan ikke svikte sitt ord. Han vil alltid stå der og si, mitt ord står fast. Det er alltid en mulighet. Det er alltid en fremtid. Det er alltid håp i det Gud har lovt for oss.